er du velkommen til Salmkirken i Lørenskog kommune. Velkommen inn. Ja, nå står vi i Storsal her i Salmkirken. Her har vi gudstjeneste hver søndag klokken 11, og så har vi bibelundervisning her annenhver tirsdag klokken 7. Sal, som dere ser, tar 245 plasser, og vi jobber med å få fullt her på søndagene. Så vi er rundt 80-100 stykker normalt, så vi har litt å gå på. Menigheten er jo en flergenerasjonsmenighet, så vi har både eldre og vi har yngre. Vi har hovedvekten er 60 pluss, så hovedfokuset vårt fremover nå blir å nå yngre barnefamilier og spesielt ungdom. Så det har vi et betydelig fokus på. Vi ser allerede nå at det kommer stadig nye barnefamilier med i menigheten, og det synes vi er veldig, veldig gøy. Ellers er vi jo lokalisert i Lørenskog kommune. Lørenskog kommune er jo en stor innflytningskommune. Cirka 43 000 innbyggere, og 30% cirka har innvandrerbakgrunn. Og det vil også reflektere litt Salmkirken, så vi har en del av utlandsk bakgrunn eller innvandrerbakgrunn i menigheten. De fleste kan norsk, men noen snakker også engelsk og det. Utover det så driver vi med barnearbeid, vi har ungdomsarbeid, vi har søndagsskole, og vi har også et sosialt arbeid som heter Treffpunkt, som vi har annen hver mandag, som vi har hatt i mange, mange år, der vi inviterer folk som er litt på skråplanet, at det kan være problemer med rusmiddel eller andre sosiale problemer, som vi inviterer hit, har gjort i mange år, og inviterer dem på kaffe og litt å spise, og litt forkynnelse og litt lovsang. Og det treffer veldig godt i kommunen, fordi at det viser at vi bryr oss om nærmiljøet vårt. Visjonen vår, drømmen vår, er å bringe Jesus ut til Lørenskog og til verden. Sagt med andre ord, det vi jobber med er å gjøre Jesus kjent og gjøre han etterfølgt. Så det jobber vi med hele tiden i de ulike aktivitetene vi driver her i Salmkirken Lørenskog. Så du som ser på er hjertelig velkommen til å ta turen innom. Vi skal ta godt imot deg, og du skal kjenne deg varmt velkommen her. Vi har møte hver søndag, og jeg tror du kommer til å like deg. Så hjertelig velkommen er du til å være med.